Kjære alle ledere og fagsystemansvarlige. For sjuende år på rad arrangerer vi i Kristiansand kommune vår egen sikkerhetsdag i forbindelse med den internasjonale sikkerhetsmåneden oktober. Dette er et viktig tiltak for å sette fokus på informasjonssikkerhet og personvern hos den enkelte ansatte. Jeg har lyst til å rette en takk for den viktige og gode jobben både IT-enheten og de fagsystemansvarlige gjør for å legge til rette for at vi i Kristiansand kommune behandler data på en trygg og sikker måte for våre innbyggere. Mange av dere tenker at ord som fishing, malware, cybersikkerhet, hacking, personvern og sosial manipulering er noe for IT-enheten eller andre spesielt interesserte. Men dette er noe vi alle bør være opptatt av, og som vi som ledere og fagsystemansvarlige må gå foran som gode eksempler. Kan du med hånda på hjertet svare ja på disse spørsmålene? Setter du alltid på skjermsparer når du forlater PC-en din? Vindusknappen pluss L? Oppfordrer du dine ansatte til å følge kommunens sikkerhetsregler, hverdagsnære sikkerhetsregler? Går du foran når kommunen innfører nye og sikre systemer, og oppfordrer dine ansatte til å ta dem i bruk, selv om det er nytt og kanskje komplisert fra starten av? Det er vi som ledere som har det overordnede ansvaret for at sikkerheten og personvernet blir ivaretatt hos oss. Vi må huske på at vi behandler store mengder med data, som vi må sikre ikke kommer på avveie og Innbyggerne våre skal være trygge på at vi tar godt vare på dem. Digitalisering gjør oss effektive og motiverer til innovasjon, men gjør oss òg sårbare. Vi er opptatt av å bygge en god sikkerhetskultur internt i kommunen, for å kunne levere gode og sikre digitale tjenester til våre innbyggere. Men òg for å ivareta den enkelte ansatte. Derfor må vi ledere sørge for at alle ansatte har tilstrekkelig opplæring. Kjenner til og følger reglene for informasjonssikkerhet og personvern. Det er òg viktig at vi sikrer at avvik blir rapportert for å kunne drive med kontinuerlig forbedring. Arbeidet med informasjonssikkerhet handler om å sikre informasjonsbehandling som inngår i oppgaver og tjenester, eller som understøtter det. Det betyr å sikre at informasjon i alle former ikke blir kjent for uvedkommende, konfidensialitet. Ikke bli endra utilsikta eller av uvedkommende. Integritet er tilgjengelig ved behov. Tilgjengelighet. Rollen du som leder har i sikkerhetsarbeidet er beskrevet i informasjonssikkerhetshåndboka i Kvalitetssystemet. Her finner du òg en beskrivelse av de andre ulike rollene i sikkerhetsorganisasjonen. Det er viktig at vi alle setter oss inn i det ansvaret vi har. Jeg håper og tror at det viktige arbeidet som gjøres med informasjonssikkerhet her, i kommunen vår gjør at vi alle blir enda mer bevisste og trygge i den jobben vi har med å forvalte store mengder med data i et mer og mer digitalisert samfunn. Det er bl.a. derfor vi har denne dagen. Igjen, tusen takk for den gode jobben dere som ledere og fagsystemansvarlige gjør. Det at vi har med en faglig dyktig IT-enhet som sikrer systemene våre, er en god trygghet. for oss alle.